tillegg til at det fantastiske dansesangnummeret, så det hjerte og gode historier. Jeg har aldri vært med I en gruppe som har vært så positiv. Det noe moro å begynne. Ja, nå blir det gøy. Mine barnebarn fra 8 år og til mine venner som eldre enn meg, har bare sagt ho! Og hva det betyr vet jeg ikke, men jeg gjetter. Vi krysser fingre og håper at folk løper og kjøper billetter.